Sendinga er sponsa av KF Invest. I en dramatisk kamp endte 2-2 mot Levanger. Hva er din kommentar, Geir, etter den kampen? Nei, først og fremst så er ikke vi der vi skal være. Så vi spiller en kamp under par. Så Levanger er et lag vi skal spille ut. Så blir vi med litt på krigen, og det blir sånn litt frem og tilbake. Og det blir vanskelig, og så har vi en i svart ut på der som ødelegger alt for begge lagene. To straffer mot, rødt kort igjen på utebane. Det begynner å bli en vane det her oppe i Trøndelag. Dommerne er trøndere, har det betydning, tror du? Ja, det er jeg helt sikker på. Dette skjer hver gang vi er i Trøndelag. Og vi har spilt kamper på Østlandet, og da får vi ikke gule kort. Nå har de litt flere dommer å ta der nede, så det er vel antageligvis et høyere nivå. Men det som er i dag, det er ikke godkjent i helt tatt. Til tross for bare ett poeng, så virker det som de har tatt inn på Hødd, så fortsatt henger her. Ja, det siste jeg hørte var at Hødd lå under 3-2, jeg hørte, og Strindheim lå vel under for Bærum. Men da er det jo ekstra surt at vi ikke klarer å prestere ordentlig og tar ordentlig inn på dem med tre poeng i stedet for bare ett. Chris Wright debuterte her i dag, var usynlig helt til siste spark på ballen. Og det var litt av spark.
Ja, han jo en goalgetter-type da. Han ligger og vaker, og i første gangen så setter vi han ikke ordentlig opp, og han var litt ukomfortabel med hvordan vi spilte, tror jeg. Han havna litt ut på siden og snakket litt i pausen med at man må holde seg mer sentret foran mål, og det gikk jo vegen til slutt, da. Kjempeskåring.